av de som sier at det, du må være drita for å ha det gøy, da ler jeg. Fordi det ikke sant. Du kan ha det jævlig fett uten. Og du har det jævlig mye bedre dagen etterpå, for å si det også. Kan Grunde Myhrer komme på dansegulvet? Grunde Myhrer har deltatt i både Skal vi danse og Paradise Hotel. Og på Skandalehotellet er det en høy partyfaktor, men Oslo-gutten har aldri drukket alkohol, tross sitt energinivå på dansegulvet. Denne våren har han vært å se på Camp Culinaris, som går på TV3. Og i disse dager ferdigstiller han et foredrag som han håper kan inspirere ungdom til å sette fra seg alkohol. Jeg har egentlig laget foredraget Ung og Edru for å inspirere ungdom til å kanskje ta klokere valg, eventuelt i hvert fall ha respekt for at noen ikke drikker, men også ha respekt for at noen velger å drikke. Grunde mener det fremdeles et stort drikkepress blant unge, og derfor mener han det viktig å snakke om det. Jeg tror det viktig at jeg tar dette foredraget nettopp fordi at det fortsatt ikke så lett å si nei til alkohol. Da. Det fortsatt stigma mot å ikke drikke, sånn at derfor tror jeg det viktig at jeg fortsatt prater om det. Jeg nesten ferdig da. Så det siste finpussen, siste små endringene og sånt, egentlig bare for å sjekke at det er sånn som det skal. Da. Det viktig for meg å kanskje fortelle min historie og hva jeg har vært igjennom. For det har ikke bare vært lett å være den som sier nei til alkohol. Jeg vet at jeg har ikke blitt invitert på fester fordi jeg ikke drikker, og det har vært mye negativt for min del av å på en måte stå i det. Jeg tror ikke det lett å være sånn 16-17. Ikke bli invitert på fest, hele tiden få spørsmål om hvorfor du ikke drikker. Jeg kan ikke forandre verden på det, liksom. Men jeg kan kanskje gjøre det litt lettere å ikke drikke, da. Og det er vel det som er målet.